Da har jeg fått med to lærere fra Hvaler ungdomsskole. Jeg heter Katrine, og har jobbet på Hvaler ungdomsskole fra 2011. Hei, jeg heter Fabian. Jeg har jobbet på Hvaler ungdomsskole nå i 4 måneder, så ganske ny da. Hvaler ungdomsskole er kjent i Norge for god digital praksis med OneNote og OneNote klassenotatblokk. Kan dere fortelle litt om deres digitale praksis og bruk av OneNote klassenotatblokk? Det kan vi gjøre. Vi har jo klassenotatbøker i alle fag. Vi har også klasse, eller bruker jo da OneNote notatbøker på tvers av skolen, personale og i fagseksjoner og så videre. Så alle lærerne bruker det? Alle. Og vi bruker det til omtrent alt. Bortsett fra matte, kladdebøker omtrent. Er dette vært et ledelsesinitiativ da, i og med at dere har fått med dere hele kollegiet? Ja, det har det vært. Hvordan ser en typisk hverdag ut med undervisning og klassenotatblokk? Altså vi har nesten all undervisning, så har vi lagt opp en plan allerede tidligere på fagsidene deres, der de vet akkurat hva de skal gjøre for noen timene. Den kan vi åpne opp i timen og starte timen med det, der vi kan gå gjennom altså fagsiden de har. Og så kan de også løse alle oppgavene og alle notater de skal gjøre, alt kan de gå inn på OneNoten og gjøre der da. Med fagsider mener du da pensum, det de skal tilegne seg fra? Fagsider funker mer som en ukeplan, det er planen om hva de skal gjøre da. Men alt av fagstoff ligger jo også der, altså lenker og hva vi gjør da. Selvfølgelig. Bruker dere mindre bøker nå enn tidligere? Ja, det opplever jeg at vi gjør. I noen fag så jeg i hvert fall hatt et år hvor jeg underviste i engelsk og vi overhovedet ikke brukte læreboka. Vi brukte kun andre digitale medier da. Det er også veldig enkelt å gå inn på OneNote og legge opp egne faner der du kan legge inn stoff relevant til det faget, så du får bygget opp en slags sidebok ved siden av den vanlige læreboka deres da. For de som aldri har brukt OneNote klassenotatblokk, hvordan rent praktisk distribueres innhold og oppgaver til elevene? Ja, vi har jo en fane i OneNote klassenotatblokk som heter innholdsbibliotek. Der har vi lærere redigeringsmuligheter, men elevene har kun leserettigheter. Og der legges det ut oppgaver, men også for eksempel sjanger og alt elevene egentlig har brukt for. Noe vi snakket om på forhånd her var at når dere deler ut oppgaver, så organiseres dette veldig godt inne i OneNote klassenotatblokk. Kan dere fortelle litt om hvordan den deler ut den oppgavepraksisen skjer? Ja, de får jo sine egne områder inn på OneNote, der de kan gå inn og løse disse oppgavene de har da. Der kan vi som lærere få innsyn i hva de gjør og hva de jobber med. Vi kan kontinuerlig gi dem vurdering underveis da, hvis vi trenger det. For hver elev har jo sin egen notatbok, som er i stedet for den gode gamle kladdeboka. Så skriver de der, og da har vi leserettigheter og så skrivemuligheter i den notatboka. Så du kan se mens en elev jobber da, eller i sanntid mens de skriver? Absolutt. Og det er jo et fantastisk verktøy da, å kunne gi dem en tilbakemelding underveis mens de jobber med teksten sin. Og kunne gi, her se at du har gått i gang med en innledning og gi noen tips på veien videre da. Jeg vet at Hvaler ungdomsskole satser mye på vurdering, og spesielt vurdering for læring. Og dere bruker også noe som jeg synes er veldig spennende, video i tilbakemeldingsarbeidet. Kan dere fortelle litt om det? Ja, da bruker vi jo et program som heter Screencastify, hvor du kan velge, men i hvert fall jeg bruker at jeg får opp teksten som eleven har skrevet. Og så høres da min stemme hvor jeg forklarer og gir en vurdering, mens jeg kan markere i teksten og vise da, her har du en god innledning, her har du gjort det, og viser til ting i teksten da. Da har dere en praksis med at dere gir først positiv tilbakemelding, før dere gir en fremovermelding i forhold til hva man skal jobbe videre med. Ja.
Hvordan følger dere opp fra gang til gang disse tilbakemeldingene? Er det sånn som blir lagt ut en gang, eller har dere noe system for å følge det opp? Ja, det gjør vi jo sånn, hvis de har hatt en oppgave i norsk for en stund tilbake, og vi skal ha en ny igjen, så sier vi, nå må dere gå tilbake den forrige vurderingen dere fikk, og så se på hva skulle du jobbe mer med, og så få sånn at de blir minnet på hva det er jeg skulle øve på til neste gang, og så må de da gjøre det denne gangen da. Altså et scenario som jeg synes er en litt dårlig praksis, som mange har brukt i språkundervisning tidligere, det er at man leverer en stil, og så retter man alle feilene med rødpenn, og så leverer man den tilbake, og så er jo da spørsmålet om eleven tar til seg dette her på noen måte. Hvordan skiller den praksisen dere gjør nå i forhold til den gamle tilbakemeldingen? Tror dere at elevene tar mer til følge den tilbakemeldingen de gir nå i deres digitale praksis enn i den analoge? Jeg vil tro det. I hvert fall når jeg ser på hva elevene mine tar til seg av tilbakemeldinger da. Så virker det som at de går inn, de ser hva de har fått til, for det er jo det vi fokuserer på. Vi skal jo ikke ha den røde pennen, vi skal ikke rette hva de ikke får til. Så dere bruker ikke røde penn? Bruker ikke røde penn. Null røde penner. Vi skal alltid lete etter kompetanse ifølge hva eleven da får til, og det er det eleven skal få tilbakemelding på. Det funker veldig bra, for altså, man responderer ganske mye bedre da på positiv tilbakemelding enn negativ. Sånn sett at det skal skape en, altså en vilje til å faktisk lære mer da. Gode læringssituasjoner. Sant, nettopp. Skape gode læringssituasjoner. Og det gjør vi definitivt med å gjøre det på den måten. Og det er også sånn man skal gjøre det på en eventuelt eksamen. Man skal jo ikke se til hva eleven ikke får til, men hva de faktisk har fått til. Så det her er jo en ja, måte å forberede elevene allerede nå på en fremtidig eksamenssituasjon. I vurdering så er ofte elevene veldig stresset på karakterer. Mm. Men dere bruker lite karakterer. Jep. Vi gir ikke karakterer før til sluttvurderingen av jul. Halvårsvurderingen ved jul. Og vi gir det ved sluttvurderingen av sommeren. Ja, når de da begynner på et nytt trinn. Hva tenker du er fordelen med å bruke mindre karakterbruk i ungdomsskolen? Jeg ser jo fordelen med at elevene da fokuserer på hva de har fått til. Vi har da to ting som de får til bra, og en ting de skal øve på for å bli bedre. Og da at de har fokus på det. Hva fikk jeg til, og hva skal jeg gjøre for å bli bedre? Og, de har ikke en tallkarakter de kan se på. Det er det de, hvis de lurer på hvordan fagartikkelen gikk, så er det det de må se. Ikke på karakteren, for det har de ikke. Så de får litt sånn tunnelsyn ellers på bare karakteren, mens nå blir tilbakemeldingene viktigere. Absolutt. De går rundt, de snakker med hverandre, de kan dømme hverandre ut fra karakterer. Det blir ikke det karakterpresset på like stor måte da. Men du har fremdeles elever som er ute til å få gode karakterer, lurer litt på hvor de ligger igjen, og kanskje har veldig stor forhåpning til seg selv fremdeles. Så det er den der prestasjonspresset, det er der fremdeles til en viss grad, men jeg... Kanskje noe mindre da. En annen ting som er litt spennende med skolen deres, det er at de har ikke med seg de digitale dingsene hjem. Og dere har mindre lekser enn andre skoler. Kan dere fortelle litt om det? Ja. Vi har jo ikke lekser. Vi har en leksebevist skole. Nettopp. Mm. Så vi praktiserer sånn at de har en mengde arbeid de egentlig skal gjøre på skolen. De har lov til å ta dem hjem hvis de vil. Og gjøre det på en måte som da, ekstra arbeid da. Vi anbefaler også at de skal jobbe med for eksempel forberede seg til presentasjoner eller andre vurderingsarbeid hjemme, og det er også for å involvere foreldrene. Men hvordan får da elevene tilgang til disse arbeidene sine digitalt hvis de har gjort det på skole-PC-en og ikke får ha med den hjem? Det fine da er jo at alt de jobber med lagres i skyen, og så logger de seg på da OneDrive hjemme og får det opp OneNote-notatet bøkene sine hjemme. Du nevnte foreldrene. Hvordan styrker denne digitale skolen deres skole-hjem-samarbeidet? Hvordan fungerer det i praksis? Jeg opplever det som positivt. Veldig bra, egentlig. Mm-hmm. De har jo full tilgang til, eller ikke full, men de har ganske stor tilgang til veldig mye av det elevene skal gjøre på skolen, og hva de har gjort på skolen, og tilbakemeldinger og sånne ting. De har også flere verktøy nå, så de kan få kontakt med kontaktlærere på en ganske enkel og effektiv måte. Så veien hjem synes jeg blir ganske kort da, mellom da, lærer og foresatte. Hva får foreldrene se?
vurderingsarbeid nede med tilbakemeldingene og fravær og fagsidene våre med innholdet i faget da. Og dere har en frist på maksimalt en uke, stemmer det? På tilbakemeldinger? Ja, det stemmer. Det er jo veldig bra. Ja, og det er for at det skal, da er det ferskt, ikke sant? Så elevene har det friskt i minnet. Ellers så tenker vi at da er det nesten bortkastet. Da sier jeg takk for en spennende beskrivelse av skolehverdagen, og jeg skulle ønske jeg hadde vært elev på skolen deres. Å, så hyggelig. Du er hjertelig velkommen. Ja, takk.